Hei alle sammen. Velkommen til en ny video om ligningssystemer. Og nå skal vi se ligningssystemer med flere enn to ukjente og tre ukjente, x, u og z. Og for hver ukjent må vi ha en ligning. Det vil si vi har tre ukjente, og for å løse og finne verdiene til disse må vi ha tre ligninger. Tre ukjente, tre ligninger. Så nå vi skal se hvordan vi gjør det. Så den ligningssystemet vi har, det er 2x minus u pluss z er lik 8. X pluss 2u minus z er lik minus 5. Og x pluss 5u minus 2z er lik minus 15. Så vi ser at det beste å gjøre, det er å isolere ukjentene der koeffisientene er foran med multiplikasjon er minst mulig. Så enten med 1 eller med minus 1. Så det vi kan gjøre, vi kan isolere z ukjent i likning 1. Så da får vi at z er lik 8. Pluss u minus 2x. Så vi flytter minus u og pluss 2x på andre side. Og da får vi det. Og vi skal erstatte dette i likning 2 og 3. Så da får vi x pluss 2u minus 8 pluss u minus 2x er lik minus 5. Og x pluss 5u minus 2 ganger 8 pluss u minus 2x er lik minus 15. Så da vi løser parentesene, så vi får x pluss 2u minus 8 minus u pluss 2x er lik minus 5. Og x pluss 5u minus 16 minus 2u pluss 4x er lik minus 15. Vi grupperer leddene med x og u sammen, og da får vi x pluss 2x, 3x, 2u minus u pluss u. Og jeg flytter 8 på andre side, så det blir 8 minus 5, så det blir 3. Og så har vi det samme, så da skal vi ha 5x. 4x pluss 6 er 5x. 5u minus 2 er 3u. Sorry. Minus 16 flytter på andre side, det blir 16. Minus 15, det blir 1. Så da vi kommer til en vanlig ligning sett. Og det skal jeg løse med addisjonsmetode for å variere litt. Og jeg skal gange den første med minus 3. For å ha minus 3u. Og pluss 3u, det blir ingen u. Da skal jeg bare lede med x. Så da får jeg minus 9x minus 3u er lik minus 9. Og da har jeg fremdeles 5x pluss 3u er lik 1. Jeg adderer begge ligningene sammen. Så jeg får minus 4x pluss 3u minus 3u, det er 0, er lik minus 9. Pluss 1 er lik minus 8. Jeg deler med minus 4 på begge sider, og da får jeg x er lik minus 8 delt på minus 4 er lik 2. Så da har jeg funnet at x er lik 2, så jeg kan finne u. Jeg kan ta i den første, via det 3x pluss u er lik 3. Så jeg erstatter x med 2, så det blir 3 ganger 2 pluss u er lik 3. Så u er lik 3 minus 6, så u er lik minus 3. Og da kan vi finne z nå, fordi vi hadde z er lik 8 pluss u. Z er lik 8 pluss u minus 2x. Så z er lik 8 minus 3 minus 2 ganger 2. Så z er lik 8 minus 3 minus 4. Så z
er lik 1. Så vi har funnet at x er lik 2. U er lik minus 3. Og z er lik 1. Så hvis vi oppsummerer. Isolere en ukjent fra en av de ligningene. Sette uttrykket for denne ukjente i de to andre ligningene. Da kommer vi til en ligningssett med to ligninger. Og det vet vi hvordan vi løser, enten med innsetningsmetod eller med addisjonsmetode, som jeg bruker, som jeg brukte. Nå vi skal se hvordan vi løser dette i CAS. Så da er det bare å åpne CAS. Og da jeg har skrevet disse tre likningene, 2x minus u pluss z er lik 8, enter. Og så x pluss 2u minus z er lik minus 5. Og så enter. Og så x pluss 5u minus 2z er lik minus 15. Og så enter. For å løse disse tre samtidig, må jeg markere disse tre radene. Så jeg trykker på rad 1, og så skift, trykker på rad 2, og så fremdeles holder skift og trykker på rad 3. Så de tre radene er markert i mørk, grå farge. Og når jeg har gjort det, jeg trykker på x er lik for løs. Og da får jeg x er lik 2, u er lik minus 3, og sett er ikke. Jeg tar skjermbildet av det. Og jeg legger det inn i min besvarelse. Ok, det var det. Takk for meg.